Hei, og velkommen til Skrem deg bort. Jeg heter Hilde Kristina, og endelig kommer en ny episode av denne podcasten. Først så vil jeg si at når jeg forsvinner lenger enn jeg burde, er det alltid enormt mange som spør når neste episode kommer. For at jeg skal slippe å svare alle som spør både her og der, anbefaler jeg at du følger podcasten på Facebook. Jeg legger ut oppdateringer der, og jeg skal bli flinkere med å oppdatere den siden når jeg blir borte lengre enn jeg vil. Som regel så vet jeg ikke selv når neste episode kommer, fordi det helt avhenger av tid og helse. Så om du har spurt og jeg ikke har svart, enten om du har spurt på Instagram, Snap eller TikTok, så er det kun fordi jeg rett og slett ikke vet selv. Denne episoden blir annerledes enn jeg først bestemte meg for. Jeg har skrevet manus til 2 true crime-saker, men fordi jeg stadig vekk finner mer informasjon jeg vil inkludere, så venter jeg med disse til jeg kan fortelle historien uten at jeg føler at noe mangler. En av disse sakene, som sannsynligvis mange av dere har hørt om, er kjent som The Boy in the Box. Dette er en sak som har vært et mysterium i 66 år. I år delte de identiteten til denne gutten, og jeg kommer definitivt til å snakke om den senere, men vi vet fortsatt ikke hvem som drepte han. Personlig så liker jeg ikke saker der vi ikke har svar. Det er fordi jeg ofte blir liggende våken om nettene og tenker, og derfor venter jeg med den saken til politiet deler mer. Jeg ville riktignok nevne at vi har fremskritt i den saken, fordi det er mange av dere som har spurt om jeg kan snakke om den. Politiet har sagt at de har en rimelig god anelse om hvem som drepte han, men de holder dette skjult fordi det å dele det kan selvfølgelig ødelegge videre etterforskning. Det var en veldig lang intro, og når det er sagt, i denne episoden har jeg samlet noen kortere, skremmende historier. Jeg har en evig lang liste over historier jeg har lyst til å dele på denne podcasten, så nå og da så samler jeg en håndfull og lager en episode som absolutt ikke har noe emne. En ting som går igjen i 2 av historiene er riktignok noe av det mest skremmende jeg vet om. Ting som ikke er skummelt i utgangspunktet, men som blir det i riktig eller feil sammenheng. Smil og dans er 2 ting man ikke akkurat forbinder med grøss og gru, det samme med barn. Allikevel er Smile en bra skrekkfilm, barn i skrekkfilmer er helt grusomt på en bra måte, og den dansende serbiske kvinnen gir meg frysninger. Det var mye, takk for at du holdt ut. På tide å kaste oss inn i første historie i denne episoden. Den første historien er hentet fra subredditen som heter Short Scary Stories, er skrevet av en bruker som heter Mo Gulis Mo Problems, og heter I am gonna kill somebody today. Altså, jeg skal drepe noen i dag. Jeg skal drepe noen i dag. Jeg kommer til å drepe noen i dag. En mann. En ekkel mann. Foreldrene mine vet ikke om han, men han er slem. Jeg hører han skrike og hoie gjennom veggene. Foreldrene mine hører han ikke. Han stirrer på meg gjennom vinduet og lager grimaser. Stygge grimaser. Noen ganger spytter han på meg og sier at han kommer til å gjøre ting. Han har gjort vennene mine vondt. Jeg liker han ikke, så jeg skal drepe han. Jeg fant en skarp bit med metall. En bit som ser ut som den har falt av et metallrør, eller kanskje noe annet gammelt. Jeg kommer til å bruke den som et sverd, og jeg skal knivstikke han. Jeg har ikke fortalt vennene mine om planen min. Jeg vil ikke at de skal bli redde eller avsløre planen min uten å mene det.
Det kommer kanskje til å være veldig vanskelig, fordi beinet mitt er lenket til denne stygge metallveggen. Men jeg skal prøve. Neste gang han kommer ned for å hente en av oss opp, så skal jeg få han til å komme over til meg, og så skal jeg stikke han i nakken. Det er sånn de gjør det på film. Jeg kommer til å ta nøklene hans og slippe meg og de andre barna ut herfra. Ut av dette grusomme rommet. Jeg kommer til å drepe han. Jeg har sett han komme ned hit og gjøre det mot et par av de andre barna her. Så hvor vanskelig kan det være? Neste historie er hentet fra subredditen No Sleep og er skrevet av Discord Undyne. Historien heter The Dancing Man in the Alley, eller Den dansende mannen i smuget. Claire og jeg søkte høyt og lavt for å finne en leilighet i vår prisklasse. Dessverre fordi ingen av oss tjente spesielt bra, og også fordi det var lite leiligheter til leie i den store byen vi bodde i, fant vi ikke så mange leiligheter som kunne passe. Vi så på en endeløs rekke av triste rom med stygg tapet fra 70-tallet og nok prellende tapet til å dekke et helt hus. Claires foreldre lot oss bo på gjesterommet i huset deres, men det var tydelig at de begynte og bli utålmodige. I det vi trodde vi ble nødt til å ta til takke med noe på størrelse med en fyrstikkeske, kom Claire løpende inn på rommet vårt med laptopen sin. «Amanda, se! Se på dette stedet!» Hun dyttet laptopen inn i hendene mine og pekte energisk på en leilighet på skjermen. Annonsen viste en leilighet av moderat størrelse, med 5 rom i Bracken Park-nabolaget. Den kostet bare 7000 kroner i måneden, og det tok bare 10 minutter med tog til jobb for oss begge to. Den hadde et pent kjøkken, relativt nytt teppe og skap på begge soverommene. Jeg smilte til henne. «Ok, men hva er ulempen med dette stedet? Må de tilkalle skadedyrkontroll hver uke?» Driver naboene over med stepping? Hun ristet på hodet. Jeg er seriøs. Jeg har studert alle bildene og lest beskrivelsen. Det virker for godt til å være sant. Det gjør det absolutt, sa jeg mens jeg bladde meg gjennom annonsen. Det var ikke et luksushotell, men det var bedre enn noen av de andre stedene vi hadde sett på. Aha, her er det. Sa Claire, og pekte på en mikroskopisk tekst nederst i annonsen. Det står at leiligheten er i første etasje og vender mot et smug. Jeg trakk på skuldrene. Hva så om vi ikke får utsikt? Jeg vil definitivt dra og se på denne leiligheten. Få dager senere tok vi toget fra huset til Claires foreldre. 20 minutter senere sto vi foran en falleferdig murbygning. 4 etasjer høy, med små vinduer som var stappet inn overalt der det var plass. Vi fulgte etter eiendomsmegleren ned en trapp bak en port ved hovedinngangen. Ned en teppebelagt gang stoppet vi foran en liten dør med tallet 105 skrevet på den. Bildene i annonsen stemte godt overens med virkeligheten. Stuen og spisestuen var i ett, med en åpen buegang til kjøkkenet. En kort gang ledet til 2 soverom og et bad. De tidligere eierne hadde tydelig tatt godt vare på stedet. Det var inviterende og koselig, med lys rosa teppe og vegger i lyst tre. Claire stirret ut av vinduet på soverommet i enden av gangen.
Jeg skulle ønske dette vendte mot en gate eller noe. Noe litt mer interessant enn bare en murvegg. Det var sant. Alt vi kunne se ut vinduet var siden på bygningen ved siden av oss. Betonggulvet i smuget var fullt av sprekker. Vind blåste mellom det lille tomrommet mellom de to bygningene, noe som skapte en uhyggelig hul lyd. Claire grøsset. Oh wow, det der kommer definitivt til å holde meg våken om natten. Det endte med at vi signerte kontrakt samme dag. For vårt første sted sammen var denne leiligheten mer enn vi kunne bedt om. Foreldrene til Claire virket triste, men var i all hemmelighet veldig glade for at vi flyttet ut. En uke senere, da alle formaliteter var på plass, flyttet vi tingene våre inn. Den første natten var ren lykke. Vi lagde spagetti på det nye kjøkkenet vårt, og så et par episoder av Friends på en laptop i stua, mens vi forsøkte å ikke søle pastasaus på teppet på gulvet. Etter at vi hadde spist, vurderte vi å utsette å pakke ut og heller finne fram noen soveposer, men vi klarte til slutt å kjempe gjennom utmattelsen vi følte, og satte opp sengen vår på soverommet i enden av gangen. Mens Claire satte på sengetøy, lente jeg meg mot henne og ga henne et kyss. «Jeg er glad vi endelig fant en leilighet.» Hun smilte. «Jeg også.» Ting gikk bra den første uken. Det tok noen få dager før vi ble ferdige med å pakke ut. Vi feiret ved å invitere noen venner på middag. Vi trodde leiligheten kom til å være for liten til at vi fikk plass til alle, men det gikk heldigvis helt fint. Alle syntes det vi hadde gjort med leiligheten så langt var fantastisk. Til tross for at vi bare hadde vært der en uke, forsto jeg at vi kom til å bli der en stund. Jeg klarer ikke å huske om jeg så mannen i smuget natten etter innflytningsfesten vår, eller natten etter det. Iblant tenker jeg på hvor annerledes ting ville vært dersom vi hadde dratt ut for å kjøpe gardiner tidligere. Det hadde ikke forhindret det som skjedde, men Claire og jeg hadde ikke tatt like stor del i det hele. De gamle gardinene våre hadde vi rotet bort, og vi hadde utsatt å kjøpe nye. Jeg er ikke sikker på når eksakt jeg våknet den første natten. Jeg husker bare at jeg åpnet øynene og så at han sto utenfor vinduet. Det var gatelys på fortauene på hver side av smuget, så det var akkurat nok lys til at du kunne skimte små detaljer. Han brukte en slitt brun frakk med kragen trukket helt opp. Han sto stiv som en stokk, med ryggen mot vinduet, som om han stirret på veggen på bygningen rett ovenfor vår. Den uhyggelige plystrelyden startet. Som om på kommando ble mannen helt slapp, bena hans litt bøyd. Han løftet sakte den høyre armen over hodet og lot fingrene dingle. Etter et øyeblikks pause begynte han å snurre rundt. Bevegelsene hans var merkverdige og rykkende, som om han forsøkte å riste noe av skoen sin. Armene hans løftet seg mekanisk, hevet og senket seg, nesten som om det skulle vært til musikk. Han gynget inn og ut av skyggene og klarte å hele tiden ha ansiktet vendt mot veggen rett ovenfor vår. Dette pågikk i nesten 5 minutter. Akkurat idet jeg vurderte å vekke Claire, sluttet han å bevege seg og ble helt slapp igjen. Han løftet høyre ben høyt opp i luften
og senket det igjen, som om han snek seg bortover i en tegnefilm. Til tross for at hele kroppen hans vendte mot høyre i det han rykket ut av syne og ned smuget, så sluttet hodet hans aldri å være vendt mot veggen ovenfor. Jeg lå der i mørket i flere minutter etterpå, mens jeg forsøkte å forstå hva jeg nettopp hadde sett. Gåsehud spredte seg oppover armene mine. Hvem var den mannen? Og hva gjorde han i smuget så sent om natten? Jeg fortalte Claire hva jeg hadde sett morgenen etter mens vi gjorde oss klare for jobb. Hun så litt bekymret ut, men trakk deretter på skuldrene. Amanda, dette er ikke akkurat det beste området i denne byen. Jeg vedder på at det bare var en narkoman som jaget etter skygger eller noe. Jeg ville ikke bekymret meg noe særlig over det. Den siste setningen var lettere sagt enn gjort. Jeg brukte mesteparten av dagen min på å dagdrømme, mens jeg tenkte på den unaturlige vinkelen mannens nakke var bøyd i. Den kvelden, idet jeg gikk inn i bygningen, så jeg ned smuget som var parallelt med vinduet vårt. Bortsett fra litt søppel var smuget tomt. Jeg håpet han ikke ville komme tilbake den natten. Mens vi spiste middag, snakket Claire og jeg om hva som skjedde. Vi konkluderte begge med at det sikkert bare var et engangstilfelle. Det gjorde meg litt roligere. Rett før vi gikk og la oss, noterte jeg meg bak øret at vi skulle dra ut og kjøpe gardiner dagen etter. Til tross for at jeg følte meg bedre, så sov jeg fortsatt vendt vekk fra vinduet den natten. Plystrelyden kom fortsatt fra smuget, men den føltes trøstende på en måte, for det betydde at smuget var tomt. Jeg sovnet raskere enn jeg hadde forventet. Da jeg åpnet øynene timer senere, visste jeg at han var utenfor. Klokken på nattbordet vårt fortalte meg at klokka var 1:15 om natten. Jeg følte øynene hans bore seg inn i meg, til tross for at jeg lå med ryggen vendt mot ham. Jeg lå der i flere sekunder, vettskremt, mens jeg forsøkte å finne ut hva jeg burde gjøre. Jeg kunne ikke bare legge meg til å sove igjen. Jeg rullet rundt og så ut vinduet. Han sto omtrent 2 meter fra vinduet, med ansiktet vendt mot vår bygning denne gangen. Han brukte den samme slitte, brune frakken. Jeg klarte ikke å tyde flere detaljer, siden det var så mørkt. Til tross for skyggene som forhindret meg fra å se ansiktet hans over den opprettede kragen, var jeg sikker på at han så rett inn i rommet. Han gjenopprettet den samme stive posisjonen, armene hang ved siden av hans, bena sammen. Uten advarsel tok han nok et av de tegneserieaktige, lange stegene sine fremover. Han løftet armene ut fra kroppen og over hodet, mens hendene og fingrene hans hang nedover, som om han etterlignet Dracula. Han holdt den stillingen noen sekunder, mens jeg fortsatte å stirre, vettskremt. Han tok nok et steg, noe som gjorde at han bare var 1 meter fra oss. Noen av naboene over oss må ha hatt lysene sine på, for en lysstråle punkterte veggen av mørke som dekket ansiktet hans. Huden hans var grå og seig. Håret på hodet hans blåste så vidt i vinden. Munnvikene hans var vendt nedover i en grimase. Leppene nådde nesten haken hans. Et øye var åpent, det andre var lukket. Jeg så mørke flekker som dekket øyelokket hans, som var blekt og hovent.
Han tok nok et steg og kom nesten helt opp til vinduet vårt. Fingertuppene hans lent mot glasset i vinduet. Jeg lente meg over for å vekke Claire. Idet jeg gjorde det, senket mannen armene, og neglene hans skrapte høylytt på vindusruten. Claire åpnet øynene og snudde seg. «Amanda, hva?» begynte hun. Hun så mot vinduet. Et gisp satte seg fast i halsen hennes. «Hva faen?» klynket hun. Jeg famlet etter telefonen min. Den høye og skarpe lyden av neglene som skrapte mot vindusruten ble høyere idet mannen økte tempoet. Han svingte armene opp og ned som om han dirigerte et fly. Akkurat idet jeg ringte nødtelefonen, var mannen som fryst. De rykkende bevegelsene hans stanset, og han snudde ansiktet opp for å stirre. Flere anstrengte sekunder passerte. Uten en lyd snudde han seg robotisk til høyre og tok flere overdrevne steg nedover smuget og forsvant inn i mørket. Det var vanskelig å forklare hva som hadde skjedd til politiet, som ankom 20 minutter senere. Mens en politimann skrev ned uttalelsen vår, gikk to andre politimenn rundt i smuget med lommelykter, mens de lette etter noen vi visste ikke kom til å være der. Politimannen tilbød å sende en bil som kunne kjøre forbi smuget et par ganger natten etter, hvis vi ønsket det. Men bortsett fra det, så var det ikke så mye de kunne gjøre. Vi kunne ringe dersom noe mer merkverdig skjedde. Han beklaget at de ikke kunne gjøre så mye annet enn å notere det vi hadde opplevd, og deretter dro de. Det var ikke mye trøst, men det var bedre enn ingenting. Claire og jeg sørget for at vi fikk gå fra jobb tidlig dagen etter, sånn at vi kunne kjøpe gardiner. Vi valgte ut et par med tunge gardiner med silhuetten av New York City på. Harry, men de fikk i hvert fall jobben gjort. Vi hang dem opp så snart vi kom hjem. Etter hvert som timene gikk og natten var på vei, kunne jeg føle engstelsen i lufta. Vi spiste middag i stillhet og gikk og la oss etter å ha sett på TV noen timer. Idet jeg skrudde av lyset, stirret jeg på de mange bygningene det var bilder av på gardinene våre. Ikke en eneste lysstråle penetrerte gjennom dem. Rommet var bekmørkt. Claire smilte idet jeg la meg. Dette burde skremme den fyren vekk. Da jeg våknet morgenen etter, følte jeg ikke lettelse med en gang. Jeg hadde ikke våknet i løpet av natten, noe som var et godt tegn. Men hva om mannen hadde vært der allikevel, mens han sto rett utenfor vinduet? Uten lyd og uten å vekke Claire, gikk jeg ut av sengen og åpnet gardinene. De hvite skrapemerkene etter mannens fingernegler vistes tydelig på ruta i det skarpe morgenlyset. Jeg prøvde å huske hvor mange det hadde vært dagen før, og om det var flere nå, men jeg klarte ikke å huske det. Jeg trodde gardinene kom til å berolige oss, men mens vi kledde på oss og dro på jobb, så var det tydelig at ingen av oss følte oss bedre. Idet Claire og jeg kysset hverandre farvel, klemte vi hverandre noen sekunder lenger enn vanlig. På togturen hjem funderte jeg på om politiet hadde kjørt forbi natten tidligere, slik de sa de skulle. Kanskje mannen aldri dukket opp i det hele tatt. Kanskje hadde han vært der hele tiden, mens han danset den merkverdige valsen sin. Jeg lurte på om jeg skulle slå opp andre leiligheter for leie da jeg kom hjem.
Claire hadde tydeligvis vært like skremt som det jeg var, for hun foreslo at vi skulle overnatte hos foreldrene hennes den kvelden. Men det var en ukedag, og huset deres var en halv times togtur unna jobbene våre. Til slutt bestemte vi oss for å bli. Kveldsrutinen vår var som den alltid var. Lukke gardinene, skru av lysene, ligge med ryggen mot vinduet. Før jeg sovnet, klarte jeg å overbevise meg selv om at ingenting kom til å skje. Jeg burde visst bedre. Det som vekket meg klokken to om natten, var ikke følelsen av mannens øyne på meg. Men jeg er sikker på at jeg kunne følt dem gjennom stoffet. Nei, det var den paniske skrapingen av fingerneglene hans på vinduet. Jeg satte meg opp i sengen og snudde meg for å stirre. Mellom de to gardinene var det en åpning på ca. 2 centimeter. Jeg så armene hans veive panisk mens de angrep vindusruta. Claire! Jeg ristet henne våken, og hun satte seg opp, hun også. Øynene hennes ble vide av sinne. Ikke denne gangen! Hun gikk ut av sengen og åpnet gardinene. Mannen var midt i vinduet. Fingerneglene hans skrapte fortsatt mot vindusruten. Det skyggelagte ansiktet hans pekte direkte mot ansiktet til Claire. Hun tok et steg tilbake og skrek. Mannen sluttet å skrape på vinduet og sto igjen som han etterlignet Dracula. Hodet hans snudde seg mot oss og ble fanget av lyset til naboen igjen. Huden hans hadde nå en grønnaktig tone, og jeg kunne se flekker av råttent kjøtt i ansiktet hans. Vi skrek begge to. Uten advarsel begynte han å flyte bakover. Føttene hans forlot bakken, og han fløt vekk fra vinduet mens han svingte i luften som en pendel. Plystrelyden nådde sitt høyeste nivå. Han nådde toppunktet av flyveturen sin, 2 meter opp på den andre veggen. Claire og jeg gjorde ikke annet enn å stirre. Noen få sekunder passerte. Så kom han, uten advarsel, svingende ned mot vinduet. Vi rygget bakover i rommet og falt mot sengen. Mannen traff glassruten med nok kraft til å lage en sprekk i den. Mørkt blod eksploderte på ruta og sprutet ut av den brukkede nesen hans. Han fløt tilbake igjen, svingte deretter mot ruta og traff den med stor kraft. En sprekk dukket opp i pannen hans, og blod strømmet fra såret. I pannen hans kunne vi se en blottet del av hodeskallen hans. Mannen svingte frem og tilbake et par ganger til, og hver gang skapte det flere sprekker i vinduet og dekket vinduet i rødt. Vi så han så vidt gjennom kaoset av blod og hår. Et sving til, og jeg var sikker på at glasset kom til å knuses. Han rygget igjen. Claire og jeg forberedte oss på å løpe ut av rommet. Han fløt saktere mot oss denne gangen og stoppet rett utenfor vinduet. Vi stirret på det ødelagte ansiktet hans mens han stirret livløst tilbake. Mannen rykket plutselig oppover. Halve kroppen hans forsvant over toppen av vinduet. Han rykket rundt som en filledukke. Jeg hørte et par kvalmende knekk, og jeg visste hva som kom. Med et siste knekk så løsnet hodet, armene og bena fra kneet og ned fra kroppen hans. Resten falt forbi vinduet og traff bakken i smuget med et høyt dunk.
Hodet og kroppsdelene hans hang i luften et øyeblikk uten overkropp, før de forsvant oppover. Det var vanskelig å forklare for politiet hva som hadde skjedd. Jeg klarte så vidt å snakke. Hun trodde først ikke på oss, men hun sa at hun skulle sende en bil til oss. Et par minutter etter at politiet dukket opp, hørte vi en av politimennene utenfor kaste opp. Vi ble senere fortalt at mannen hadde vært død i hvert fall en uke. Hodet, armene og nedre del av benet hans ble funnet på taket. Tykke kabler var sydd og flettet inn i dem. Resten av han lå i en blodig pøl i smuget under. Etterforskeren forsøkte å fortelle oss at han må ha hengt seg i leiligheten sin på den bisarre måten, og at kroppen hans falt ut av vinduet ved et uhell. Jeg skjønte at han desperat forsøkte å finne en forklaring. Vi forlot leiligheten en uke senere og flyttet til et annet nabolag. De fleste nettene så ligger jeg våken og funderer. Jeg lurer på hvem mannen var. Jeg lurer på hvordan han endte opp sånn. Og mest av alt så lurer jeg på hva som var der oppe på taket og kontrollerte kroppen hans som en marionettdukke for å få han til å danse utenfor vinduet vårt. Neste historie er også hentet fra subredditen Short Scary Stories, og er også skrevet av Mo Goalies Mo Problems. Historien heter Another Rock'n'Roll OD, altså nok en rock'n'roll overdose. 500 mennesker i kveld. Ikke fuck det opp. Harry, jeg mener Hazmat, skriker til meg mens jeg sitter og stemmer gitaren min bak scenen. Jeg hadde sagt noe kvast tilbake, men allerede sniffer han i seg et eller annet av Chris sine symboler han bruker når han øver seg. Det er 700 mennesker. Ikke det at Harry bryr seg i det hele tatt, for det har ingenting med cola eller jenter han kan ta med seg bak scenen å gjøre. Han har ingen anelse om hvor mange konserter vi har hatt, eller skal ha, og han har glemt navnet på stedet vi opptrer på 12 ganger allerede på denne turnéen. Chris, som sitter på sofaen, himler med øynene. Toby tar en pause fra bassen han øver på, og sender vokalisten vår et fiendtlig blikk, som nå gnir nesen sin før han galopperer ut av rommet og etterlater en sti av banneord og ego etter seg. Helvete, jeg sniffer hva som helst. Flybensin, rottegift, smeltet asfalt. Jeg er sikker på at listen blir lenger mens han løper ned gangen. Hvis han sparker trommene mine på scenen en jævla gang til, begynner Chris før Toby avbryter han. Så du han i går? Han dyttet meg faktisk til side under den instrumentale delen av Sunset Lover. Jeg får én solo om kvelden. La meg få den, for faen! Jeg skjønner ikke at du holder ut, Pete. Jeg holder bare hodet lavt og gir fansen vår det de vil ha, sier jeg mens jeg trekker på skuldrene. Det er ikke hele sannheten. Vi har bare 3 shows igjen. Og med tanke på mengden kokain Harry bruker, så vil naturen gå sin gang til slutt. 20 minutter senere er vi på scenen. Harry snubler forover, gira på hvitt pulver, og skriker mot publikum. Minnesota, det er 1988, klokka er 9, la oss gå crazy! 45 minutter inn, og jeg har blitt dyttet til side 4 ganger. Toby har blitt sparket i leggen fordi han kom for nær scenen. Harry forsvant under den instrumentale delen av Wheeling and Dealing,
Han fant på den titlen, åpenbart, for å fylle på med kokain. Vi har nådd delen der han introduserer bandet. Noe jeg har gruet meg til. På trommer! Harry dytter borti Chris. Mean Machine, Chris Crystal! Chris smiler til publikum og slår noen få slag på trommene. På bass, de beste fingrene noensinne, Toby Turbo. Toby gir publikum et genuint smil. På gitar, dere kjenner han, dere elsker han, Pyro Pete. Jeg spiller noen akkorder fordi jeg må, mens jeg vinker til publikum. Jeg hater det jævla navnet. Harry løper mot fronten av scenen. Og meg, den dere alle kom for å se, Hazmat! Og med det kollapser Harry i kraftige krampetrekninger. Det ser ut som en del av showet, frem til Harry griper seg om halsen, i det blod fosser gjennom de sammenbitte tennene hans, og nesen hans lekker mørkerødt. Publikum skriker. Sikkerhetsvaktene tømmer lokalet. Mer blod kommer fra Harrys svettende ansikt, i det øynene hans tappes for liv. Snakk om timing. Han sa jo at han ville sniffe ut hva som helst. La oss legge til kokain mikset med arsenikk og frostvæske til listen hans. Nok en rockestjerners overdose. Doplangerne vil klandres. Rock'n'roll vil klandres. Men ingen vil klandre meg. Neste historie er også hentet fra subredditen Short Scary Stories og er skrevet av Bee Is Back. Historien heter Everyone Has a Number Written on Their Arm. Eller Alle har et nummer skrevet på armen. Alle har et nummer skrevet på armen. Det har aldri vært et entall. Nummereringen, som historikerne liker å kalle det, skjedde for 52 år siden. 7. juli 2024, klokken 12:15 om natten. Det var egentlig ikke noe spesielt. Alle så bare ned på armen sin, og helt ut av det blå så de et tall. Kort tid etter fant forskerne ut at regler fulgte med disse tallene. 1. Hver eneste person, uansett, hadde et nummer. Og det største tallet da dette ble undersøkt og registrert, var 7.574.299.371. 2. Når noen døde, forsvant nummeret deres og dukket umiddelbart opp igjen på en nyfødt et eller annet sted i verden. Barn ble alltid født med tall. 3. Et sjeldent fenomen som ble observert, ble kalt omnummerering. Når noen dreper et annet menneske, får morderen nummeret til den avdøde. 4. Tallene kan ikke fjernes. Alle metoder har blitt utprøvd, inkludert amputasjon. 5. Det har aldri blitt registrert en person med tallet 1. Etter at tallene dukket opp, ble verdens klasseorden omorganisert. Snart hadde vi bokstavelig talt 1-prosentene. De fattige med lave tall ble nært kongelige over natten. Milliardærer som ble stemplet med et tall over 100 000 ble utstøtt fra sin klasse. De lavere tallene tok makten i alle land. Den nåværende mannen med tallet 2 ble president i USA i en alder av 24. Diskrimineringen florerte,
omnummereringer blant de høyere tallene var vanlig. De laveste tallene trengte aldri å bekymre seg. De hadde råd til toppsikkerhet til enhver tid. Det eneste mysteriet som forble uløst, bortsett fra det faktum at nummereringen skjedde i utgangspunktet, var den tilsynelatende ikke-eksistensen av tallet 1. Hver eneste baby født siden nummereringen begynte, ble sjekket, til ingen nytte. En kult kalt Øyets brorskap, som tilba det mystiske tallet 1, vokste raskt inntil verden ble delt inn i to ytterligere kategorier. De som så nummer 1 som en gud de måtte beskytte, og de som så nummer 1 som en det ville være en velsignelse å få drepe for å få nummeret hans eller hennes. Selv håpet jeg at det aldri ville være en nummer 1, men håpet mitt var til ingen nytte. Nummer 1 var en liten jente som het Sofia, og hun ble født av min søster. Så snart hun ble født, isolerte personalet, som alle var medlemmer av Øyets brorskap, oss i 2 måneder. De lot ingen få komme inn eller ut mens de beskyttet Sofia. Men selv stålstøvler lekker, og hun ble oppdaget. Jeg rømte med niesen min etter at søsteren min insisterte, fordi hun fortsatt ikke var på bena igjen etter fødselen. Jeg er overbevist om at hun er død nå. Vi bodde alene i en tynt befolket region av Oregon, men jeg var sliten av å nærmest ha et mål på ryggen. Sofia var ingen velsignelse. Hun var en forbannelse. Nummer 1 er en forbannelse. Men jeg kunne ikke drepe henne, for jeg ville ikke ha nummeret hennes. Så jeg etterlot henne. Alene. 2,5 måneder gammel, uten i stand til å sitte oppreist på egen hånd. Jeg håpet at et dyr ville ta seg av henne. Jeg håpet at det ikke ville telle som min feil. Håpet mitt var igjen til ingen nytte. For tallet 1 dukket nettopp opp på armen min. Neste historie er skrevet av RealScience87 og heter I Kill eller Jeg dreper. Jeg dreper. Jeg har alltid gjort det. Fra den dagen jeg var gammel nok til å løfte en spade, brukte jeg dem til å slå i hjel levende skapninger før jeg begravet dem. Jeg hadde nådd 26 da politiet arresterte meg. 26 unge kvinner. Alle døde og begravet. Du skulle tro jeg var livredd i det de gravde opp hagen min. Jeg trodde jeg var det. Men da de sa de ikke fant noen lik, det var da den virkelig frykten begynte. Og helt til slutt i dag er en creepypasta som er en av mine absolutte favoritter. Historien heter The Smiling Man, altså Den smilende mannen. Det er laget en video av denne historien som er bra, men skummel, som jeg anbefaler at alle søker opp på YouTube. Kortfilmen som er laget har etter min mening en litt teit slutt, men den gir et godt bilde av noen av tingene historien beskriver. Jeg kommer til å legge link til denne kortfilmen på Facebook-siden til denne podcasten. For omtrent 5 år siden bodde jeg i sentrum i en storby i USA. Jeg har alltid vært en nattugle, så jeg kjedet meg ofte etter at samboeren min, som definitivt ikke var en nattugle,
la seg for kvelden. For å ha noe å bruke tiden på, pleide jeg å gå lange turer og bruke tiden på å tenke. Jeg tilbrakte 4 år på den måten, gikk alene om natten, og hadde ikke grunn til å være redd en eneste gang. Jeg pleide alltid å spøke med samboeren min om at selv narkotikaselgerne i denne byen var høflige. Men alt dette endret seg en kveld, og det tok bare noen få minutter. Det var en onsdag, et sted mellom 1 og 2 om natten, og jeg gikk tur i nærheten av en politipatruljert park et stykke unna leiligheten min. Det var en rolig natt, selv for en ukedag, med svært lite trafikk og nesten ingen til fots. Parken, som den var de fleste netter, var helt tom. Jeg svingte ned en kort sidegate for å gå tilbake til leiligheten min, da jeg først la merke til han. I enden av gaten, på samme side som meg, var silhuetten av en mann som danset. Det var en merkelig dans, lik en vals, men han avsluttet hver firkant i valsen med et merkelig skritt fremover. Du kan vel si at han dansegikk, og han var på vei mot meg. Jeg tenkte at han sannsynligvis var full, så jeg gikk så nært veien jeg kunne, så han fikk mesteparten av plassen på fortauet, slik at han enkelt kunne passere meg. Jo nærmere han kom, desto tydeligere så jeg hvor grasiøst han beveget seg. Han var veldig høy og tynn, og han hadde på seg en gammel dress. Han danset enda nærmere meg, helt til jeg kunne tyde ansiktet hans. Øynene hans var åpne og ville, og han hadde hodet bøyd litt bakover mens han så opp mot himmelen. Munnen hans var formet i et bredt smil, lik de du ser i tegneserier. Etter å ha sett både de ville øynene hans og smilet, bestemte jeg meg for å krysse gaten før han kom nærmere. Jeg vendte blikket vekk fra han for å krysse den tomme gaten. Da jeg nådde den andre siden av gaten, kikket jeg tilbake på han, før jeg stivnet. Han hadde sluttet å danse og sto med 1 bein i gaten, helt parallelt med meg. Han var vendt mot meg, men så fortsatt opp mot himmelen, fortsatt med det brede smilet om munnen. Dette gjorde meg fullstendig skjelven. Jeg begynte igjen å gå, men holdt et øye med mannen. Han rørte seg ikke. Da jeg hadde gått langt nok vekk til at det var et halvt kvartal mellom oss, snudde jeg meg bort fra han et øyeblikk for å se på fortauet foran meg. Både gaten og fortauet foran meg var helt tomme. Fortsatt nervøs så jeg tilbake til der han hadde stått, for å se om han var borte. I noen korte øyeblikk følte jeg meg lettet, helt til jeg la merke til han igjen. Han hadde krysset gaten og hadde huket seg litt ned på bakken. Jeg kan ikke si det sikkert på grunn av avstanden og hvor mørkt det var, men jeg var rimelig sikker på at han var vendt mot meg. Jeg hadde ikke sett vekk i mer enn 10 sekunder, så det var tydelig at han må ha beveget seg fort. Jeg ble så sjokkert at jeg sto der en stund og stirret på han. Så begynte han å bevege seg mot meg igjen. Han tok gigantiske, overdrevne skritt på tærne, som om han var en tegneseriefigur som snek seg inn på noen. Bortsett fra at han beveget seg veldig,
veldig raskt. Jeg skulle gjerne sagt at jeg på dette tidspunktet løp eller trakk frem peppersprayen eller mobiltelefonen min eller gjorde noe i det hele tatt, men jeg gjorde ikke det. Jeg bare sto der, helt frossen, mens den smilende mannen krøp mot meg. Og så stoppet han igjen, omtrent en billengde unna meg. Hadde fortsatt det brede smilet og munnen, så fortsatt mot himmelen. Da jeg endelig fant igjen stemmen min, sa jeg det første jeg tenkte. Det jeg mente å si var «Hva vil du?» i en sint, kommanderende tone. Det som kom ut var et klynkende «Hva?». Uansett om mennesker kan lukte frykt eller ikke, de kan absolutt høre det. Jeg hørte det på min egen stemme, og det gjorde meg bare enda mer redd. Men han reagerte ikke i det hele tatt. Han bare sto der og smilte. Og så, etter det som føltes som en evighet, snudde han seg veldig sakte og begynte å dansegå bort fra meg. Uten et ord eller reaksjon. Jeg ville ikke vende ryggen til han igjen, så jeg så på han mens han gikk vekk, helt til han var langt nok unna til at han nesten var ute av syne. Og så innså jeg noe. Han flyttet ikke på seg lenger, og han danset heller ikke. Jeg så forskrekket på hvordan den fjerne formen av han ble større og større. Han kom tilbake mot meg, og denne gangen løp han. Jeg løp også. Jeg løp til jeg var ute av sideveien og på en bedre opplyst vei med litt trafikk. Da jeg så bak meg, var han borte. Hele resten av veien hjem kastet jeg stadig vekk blikk over skulderen min og forventet hver gang å se det dumme smilet hans. Men han var aldri der. Jeg bodde i den byen i 6 måneder til etter den natten, og jeg gikk aldri ut på tur igjen. Det var noe med ansiktet hans som hjemsøkte meg konstant. Han så ikke full ut, han så ikke høy ut, han så helt fullstendig gal ut. Og det er en veldig, veldig skummel ting å se. Takk for at du hørte på denne episoden av Skrem deg bort. Og helt sånn på siden, jeg bor i et hus der flere har sett en mann. En mann som ikke bor med meg, for å si det på den måten. Sannsynligvis så er det han som bodde her før meg, som ikke hadde et supert liv, for å si det på en pen måte. Og jeg sitter på det som pleide å være soverommet hans. Og veldig ofte når jeg sitter her og lager disse episodene, så hører jeg lyder som ikke gir noen mening. Jeg får plutselig frysninger, eller det blir veldig kaldt i dette rommet, som normalt sett er ganske så varmt. Eller så hører jeg lyder på opptakene som ikke var der da jeg satt og tok opp. Han er visst heller ikke særlig fornøyd med trefigurene jeg har i dette huset, for de flyttes på i et lukket glasskap. Jeg nevner det nå fordi det skjedde mens jeg satt og tok opp denne gangen. Så jeg er spent på om jeg kommer til å høre noen lyder i bakgrunnen som definitivt ikke var der mens jeg tok opp. Både fordi alle dyrene mine sover, men også fordi klokken er 2 om natten. Som alltid, hvis du har en historie du vil jeg skal fortelle, eller et emne du vil jeg skal dekke, så kan du sende meg mail på skremdegbort@gmail.com. Om du har en personlig historie, om du har opplevd noe som var merkverdig eller utenom det vanlige, så send de gjerne til meg på mail.
det flere av dere som har sendt meg egne historier, så jeg håper jeg kan få samlet nok historier til å lage en egen episode med deres historier. Jeg håper dere får en kjempefin uke. God natt, eller god morgen. Vi snakkes snart.